Skal jeg prøve å gå litt utstilling? Se her. Du. Hva er det her, unge? Kom unge her. Kom unge her. Ja. Skal vi gå litt? Kom, skal vi se. Kom. Kom. Nei, ok. Kom. Nei. Det er de laven. Det er de laven. Kom, kom. Skal du gå og bære vann i stedet? Og gå, kom. Kom, kom. Hahaha.